Nyheter og Åshild Vatne. Jeg underviser i hørelære ved Institutt for musikkvitenskap. Hørelære er gøy. Det er på mange måter kjernen i musikkutdanningen. En slags verktøykasse for å komme på innsida av musikken. Det er jo noe med å treffe tonen akkurat sånn at det blir helt rent. Og det er ikke alltid så lett, men det finnes en del triks man kan lære for å bli flinkere til å treffe tonene godt. Hørelære er jo viktig både når du skal spille selv, og når du skal analysere musikk, sånn som en gjør en del her på dette instituttet. Det er viktig å kunne begrepene, og det er viktig å ha kjent på kroppen hva de forskjellige musikalske begrepene innebærer. Så vi terper trioler og kirketonearter og akkordprogresjoner for å bli kjent med musikken på en måte innenifra. Jeg synes det er veldig hyggelig å treffe nye studenter hele tiden, og de har jo veldig mye å lære med. De kan mye om musikkformer ikke jeg kan så mye om, og det er veldig spennende. Det er veldig gøy å se at hørelære er et fag som egentlig kan brukes på all slags musikk og alle slags sjangre.